Leksjon 1. Øke salget. Ja, det var subtilt, men effektivt. Jeg tror det vil øke salget betraktelig. Jeg er helt enig. Noen ganger kan de minste endringene ha størst innvirkning. Nøyaktig. Folk overser ofte hvor mye en liten justering kan forbedre opplevelsen deres. Og det viser at vi tar hensyn til tilbakemeldinger fra kunder, noe som er avgjørende. Absolutt. Kunder setter pris på når bedrifter tilpasser seg deres behov. Det bygger virkelig tillit og kan føre til langsiktig lojalitet. Det stemmer. Jeg ser frem til å se resultatene av denne strategien. Jeg også. Det blir spennende å spore endringene og se hvordan kundene reagerer. La oss fortsette å innovere. Det er nøkkelen til å ligge i forkant i dette konkurranseutsatte markedet. Leksjon 2. Walmarts suksess. Kombinasjonen av lave priser og vennlig service er grunnleggende for Walmarts suksess. Ja, det er imponerende hvordan de har klart å opprettholde den balansen gjennom årene. Nøyaktig. Kunder føler seg verdsatt når de får god service sammen med gode tilbud. Det er sant. Det er derfor folk fortsetter å returnere til butikkene sine. I tillegg tiltrekker deres brede utvalg av produkter også en mangfoldig kundebase. Definitivt. Shoppere vet at de kan finne alt de trenger på et sted. Det er en vinnende formel som andre forhandlere bør legge merke til. Sikkert. Å tilpasse lignende strategier kan være til nytte for mange bedrifter der ute. La oss se hvordan andre selskaper prøver å konkurrere med Walmarts tilnærming. Leksjon 3. Hotellfasiliteter. Gratis wifi er en stor fordel. Er det noe annet du trenger? Ja, jeg lurte på om frokost er inkludert i romprisen. Godt spørsmål. Det er viktig å starte dagen med et godt måltid. Nøyaktig. En solid frokost kan virkelig sette tonen for dagen min. La meg sjekke hotellets retningslinjer for å se hva som er inkludert. Det setter jeg pris på. Det vil hjelpe meg å planlegge morgenene mine bedre. Hvis frokost ikke er inkludert, kan vi utforske nærliggende kaféer for noen gode alternativer. Det høres ut som en morsom idé. Jeg elsker å oppdage lokale steder. La oss sørge for at oppholdet vårt blir så hyggelig som mulig. Leksjon 4. Konkurrerende krefter. I løpet av historien konkurrerte land i Europa med hverandre om å være de mektigste. Ja, det er fascinerende hvordan disse rivaliseringene formet kontinentets utvikling. Absolutt. Hver nasjon ønsket å utvide sin innflytelse og territorium. Og den konkurransen førte ofte til betydelige konflikter og allianser. Nøyaktig. Det er interessant å se hvordan disse hendelsene fortsatt påvirker politikken i dag. Sikkert. Historisk rivalisering kan ha langvarige effekter på forholdet mellom land. La oss utforske mer om hvordan disse konkurransene påvirket kulturen og samfunnet. Flott idé. Å forstå historien hjelper oss å forstå nåtiden bedre. Jeg ser frem til å dykke dypere inn i denne historiske dynamikken. Leksjon 5. Shoppingtur. Ikke noe problem i det hele tatt. Vi skal gjøre det til en morsom shoppingtur sammen.
Absolutt. Shopping er alltid morsommere med godt selskap. Jeg er enig. I tillegg kan vi hjelpe hverandre med å finne de beste tilbudene. Ja, og vi kan dele meninger om hva som ser bra ut og hva som ikke gjør det. Nøyaktig. Det er alltid hyggelig å ha en annen mening når du velger ting. Og vi kan ta pauser innimellom for å ta matbit eller kaffe. Det høres perfekt ut. Det holder energien oppe mens vi handler. La oss lage en liste over hva vi trenger for å få mest mulig ut av tiden vår. Flott idé. Planlegging fremover vil gjøre turen vår mer effektiv. Leksjon 6. Magiske øyeblikk. Måten solen står opp eller går ned på er virkelig magisk. Det fenger meg alltid. Jeg føler det på samme måte. Det er noe så fredelig med disse øyeblikkene. Nøyaktig. Å se fargene endre seg på himmelen er fortryllende. Det gir meg en følelse av ro og hjelper meg å sette pris på naturens skjønnhet. Ja, det er en påminnelse om hvor vakker verden kan være. Noen ganger sitter jeg bare og tar alt inn over meg, og glemmer bekymringene mine. Det er en fantastisk måte å lade opp. Det er viktig å finne disse øyeblikkene. Absolutt. La oss prøve å fange en soloppgang eller solnedgang sammen snart. Det ville jeg elsket. Det vil være en perfekt måte å få kontakt med naturen på. Leksjon 7. Utdanning i krise. Utdanningssystemet vårt er også i kaos mens elever og lærere kjemper mot nedskjæringer. Det er alarmerende å se hvordan disse problemene påvirker læringsmiljøene. Absolutt. Færre ressurser betyr mindre støtte for både elever og lærere. Ja, og det fører ofte til økt stress og frustrasjon i klasserommet. Jeg bekymrer meg for de langsiktige effektene av dette på fremtidige generasjoner. Jeg også. Utdanning er avgjørende for personlig og samfunnsmessig vekst. Vi må gå inn for bedre finansiering og støtte til skolene. Definitivt. Det er viktig å sikre god utdanning for alle. La oss engasjere oss i samfunnets innsats for å løse disse problemene. Leksjon 8. Backpacking-tips. Det er kostnadseffektivt og enklere for backpackere å finne rimelig overnatting. Det gir mening. Budsjettalternativer kan virkelig hjelpe reisende med å spare penger. Nøyaktig. I tillegg gir det mer fleksibilitet i reiseplaner. Har du noen spesifikke anbefalinger for budsjettvennlige steder? Ja. Vandrerhjem og gjestehus er vanligvis gode valg for backpackere. Jeg har hørt at de ofte gir en sjanse til å møte andre reisende også. Absolutt. Det er en fin måte å få nye venner mens du utforsker. Og nettverk med andre backpackere kan føre til nyttige reisetips. La oss sette sammen en liste over rimelige overnattingssteder du må besøke for vår neste tur. Leksjon 9. Helt recovery. Akkurat det legen sa jeg skulle gjøre. Det tok ikke lang tid før jeg følte meg frisk igjen. Det er fantastisk. Det er utrolig hvordan å følge råd kan føre til rask bedring. Ja, jeg tror jeg kanskje vil inkludere flere sunne vaner i rutinen min.
Det er en god idé. Å holde seg frisk er nøkkelen til å forhindre fremtidige problemer. Jeg er enig. Jeg ønsker å fokusere på å spise godt og trene regelmessig. Dette er viktige elementer for å opprettholde god helse. Jeg vurderer også mindfulness-praksis for å redusere stress. Det høres gunstig ut. Psykisk helse er like viktig som fysisk helse. La oss støtte hverandre i å gjøre disse positive endringene. Leksjon 10. Inuittjakt. Visste du at cellene stiger opp til vannoverflaten for å puste? Ja, det har jeg hørt. Det er fascinerende hvordan de tilpasser seg miljøet sitt. Noen ganger ville inuittene jakte på landdyr også, ikke sant? Nøyaktig. De stolte på både land og sjø for sin næring. Det må ha krevd en dyp forståelse av omgivelsene. Absolutt. Kunnskap om dyrs atferd var avgjørende for deres overlevelse. Jeg beundrer hvordan de levde i harmoni med naturen og utnyttet hver ressurs. Jeg også. Deres tradisjonelle praksis er en viktig del av deres kultur. Det er interessant å lære hvordan disse metodene fortsatt er relevant i dag. Leksjon 11. Hotell Fitness. Det setter jeg pris på. Er det treningssenter eller treningssenter på hotellet? Ja, det er det. Den er fullt utstyrt med moderne treningsapparater. Det er flott å høre. Jeg liker alltid å være aktiv mens jeg reiser. Absolutt. Det kan virkelig bidra til å opprettholde rutinen din selv når du er borte fra hjemmet. Nøyaktig. Jeg opplever at trening også hjelper meg å slappe av etter en lang dag. Sikkert. I tillegg er det en god måte å utforske nye treningstimer hvis de tilbyr noen. Jeg gleder meg til å sjekke det ut. Jeg kan prøve en klasse eller to mens vi er her. Det høres ut som en morsom plan. La oss få mest mulig ut av fasilitetene. Definitivt. Det er fint å ha alternativer for å holde seg i form under turen. Leksjon 12. Sirkusspenning. Vi kunne se alt da bandet begynte å spille høy musikk. Det må ha skapt en så spennende atmosfære. Ja. Og så kom ringmesteren ut med en stor, høy lue, ikke sant? Nøyaktig. Jeg elsker hvordan de setter tonen for hele showet. Energien i luften var elektrisk. Alle var så ivrige etter å se handlingene. Det er utrolig hvordan en forestilling kan bringe mennesker sammen på den måten. Jeg husker hvordan alle jublet og klappet. Det føltes som magi. Ja. Forventningen før hver akt var spennende. Jeg kan ikke vente med å gå til et annet sirkus. Det er en så unik opplevelse. Leksjon 13. Bussbilletter. Nei, de er separate. Du kan kjøpe bussbillett på bussen eller på stasjonen. Det er godt å vite. Det gjør det praktisk for reisende. Nøyaktig. Jeg liker å kunne velge hvor jeg skal kjøpe billetten min. Ja, å ha alternativer kan spare tid, spesielt hvis du har travelt. Jeg setter også pris på at bussjåførene vanligvis er behjelpelige med å veilede passasjerer. Absolutt. Det gjør det mye enklere å navigere i offentlig transport.
Tror du det er bedre å kjøpe billetter på forhånd? Det kan være det, spesielt i travle reisesesonger når etterspørselen er stor. Det gir mening. Jeg skal ha det i bakhodet for vår neste tur. Leksjon 14, svømming og kosthold. Svømming høres bra ut. Følger du en bestemt diett også? Ja, jeg prøver å spise et balansert kosthold for å støtte treningsrutinen min. Det er en smart tilnærming. Hva slags mat fokuserer du på? Jeg legger vekt på hel mat, som frukt, grønnsaker og magre proteiner. Det høres sunt ut. Jeg bør vurdere å inkludere flere av disse i måltidene mine. Definitivt. Det handler om å finne balanse og hva som fungerer for kroppen din. Jeg er enig. I tillegg er det viktig å holde seg hydrert, spesielt når du svømmer. Absolutt. Vann spiller en stor rolle i generell helse og ytelse. Jeg skal sørge for å drikke mye vann før og etter svømming. Leksjon 15, utforske gamle ruiner. Det er så mange gamle ruiner å utforske. Det er fascinerende. Absolutt. Hvert nettsted forteller en historie om sivilisasjonen som en gang trivdes der. Hva med transport? Bør jeg reise med buss eller leie en sykkel? Begge alternativene har sine fordeler, avhengig av hvor langt du ønsker å reise. Ja, leie en sykkel kan gi oss en sjanse til å se mer på kortere tid. Nøyaktig. I tillegg er det morsom måte å nyte naturen underveis. Jeg liker den ideen. En sykkeltur gjennom historien høres fantastisk ut. Sikkert. La oss sjekke ut de beste rutene og ta for eventyret vårt. Jeg gleder meg til å oppdage de eldgamle stedene sammen. Leksjon 16, fullføre kontrakten. God morgen. Jeg er glad vi kunne møtes i dag for å fullføre kontrakten. God morgen. Ja, jeg har gledet meg til denne diskusjonen. Det er viktig for oss begge å sørge for at alt er i orden. Absolutt. Tidlig kommunikasjon vil bidra til å unngå misforståelser. Jeg er enig. La oss gå gjennom detaljene for å sikre at vi er på linje. Det høres ut som en plan. Jeg har alle nødvendige dokumenter klare. Perfekt. Når vi har fullført dette, kan vi gå jevnt videre. Ja. Jeg er spent på å se at planene våre går i oppfyllelse. La oss gjøre dette møtet produktivt og effektivt. Leksjon 17, fly til London. Selvfølgelig. Hvor planlegger du å dra? Jeg vil fly fra New York til London for en ferie. Det høres fantastisk ut. London har så mye å tilby for reisende. Ja, jeg gleder meg til å utforske historien og kulturen der. Har du bestilt fly ennå, eller leter du fortsatt? Jeg leter fortsatt etter de beste tilbudene. Jeg vil være sikker på at jeg får en god pris. Det er smart. Å shoppe rundt kan virkelig spare deg penger. Nøyaktig. I tillegg håper jeg å finne et direktefly for enkelhets skyld. Det ville definitivt gjøre reisen enklere.
Leksjon 18. Matlagingsideer. Jeg har aldri brukt en saktekoker før. Jeg skal prøve. Det er spennende. Slow cookers kan gjøre matlagingen så mye enklere. Noen andre ideer til hva jeg kan lage i den? Du kan lage supper, gryteretter eller til og med deilige gryteretter. De høres alle bra ut. Jeg elsker solide måltider som er enkle å tilberede. Nøyaktig. I tillegg utvikler smakene seg vakkert når de tilberedes sakte. Jeg gleder meg til å eksperimentere med forskjellige oppskrifter. Du vil ha mye moro med å prøve nye retter? Jeg gleder meg til å dele matlagingseventyrene mine med deg. Leksjon 19. Nyte samtalen. Jeg kunne ikke vært mer enig. Det har vært flott å prate med deg. Jeg føler det på samme måte. Slike samtaler er alltid forfriskende. Nøyaktig. Det er hyggelig å dele ideer og lære av hverandre. Absolutt. Jeg liker hvordan vi kan diskutere så mange forskjellige emner. Jeg også. Det gjør at hvert møte føles produktivt og hyggelig. La oss sørge for å holde denne dialogen i gang i fremtiden. Definitivt. Jeg ser allerede frem til neste samtale. Samme her. Det er alltid en glede å få kontakt med deg. Til neste gang, da. Leksjon 20. Spennende overraskelser. Jeg gleder meg til å se reaksjonen deres når vi tar dem med hjem. Det kommer til å bli uvurderlig. Jeg kan allerede forestille meg at ansiktene deres lyser opp. Nøyaktig. De aner ikke hva vi har planlagt for dem. Det er en så morsom overraskelse. Jeg elsker å holde ting spennende. Jeg også. Det gjør øyeblikket enda mer spesielt når de blir overrasket. I tillegg viser det hvor mye vi bryr oss om dem og ønsker å gjøre dem lykkelige. Jeg tror det vil skape minner vi alle kan verne om i årene som kommer. Absolutt. La oss sørge for at vi fanger reaksjonene deres på video. Flott idé. Disse øyeblikkene vil være så morsomme å se tilbake på senere. Leksjon 21. Billettpåminnelse. Ikke glem å kjøpe billetter til forestillingen. Jeg får dem før forestillingen, jeg lover. Det er perfekt. Det er så viktig å ha dem på forhånd. Ja, spesielt siden det er et populært arrangement og kan bli utsolgt. Nøyaktig. Jeg vil sørge for at vi også har gode plasser. Jeg skal sjekke sittetabellen for å velge de beste stedene. Kjempebra. Jeg ser virkelig frem til denne forestillingen. Jeg også. Det kommer til å bli en utrolig opplevelse for oss begge. La oss planlegge å møte opp tidlig slik at vi kan ta snacks på forhånd. Leksjon 22. Reservasjoner. Jeg tar hånd om reservasjonene for turen vår. Det høres flott ut. Noe annet du må passe på? Bare ikke glem å pakke solkrem og hatter til stranden. God samtale. Vi ønsker definitivt ikke bli solbrent. Nøyaktig. Det blir så deilig å slappe av og nyte solen trygt. Jeg gleder meg til å kjenne sanden mellom tærne.
Jeg også. La oss sørge for at vi har alt klart for en morsom ferie. Jeg er så spent på denne turen. Det kommer til å bli fantastisk. Ja, la oss nyte hvert øyeblikk og skape fantastiske minner sammen. Leksjon 23, pizzakveld. Tomatsaus med hvitløk og basilikum? Ennam? Ja, det gir en så fantastisk smak til pizzaen. Trenger vi noen spesielle oster til oppskriften vår? Jeg tror fersk mozzarella ville være perfekt for den klassiske smaken. Flott idé. Den smelter vakkert og komplementerer sausen. I tillegg kan vi legge til et riss parmesan for ekstra smak. Ja, det vil gjøre det enda mer deilig. La oss sørge for å samle alle ingrediensene før vi begynner å lage mat. Sikkert. Jeg gleder meg til å ha en pizzakveld sammen. Leksjon 24, tro og tvil. Så du og de andre tvilte ikke på saken din, og du hadde rett i å ikke tvile. Absolutt. Å tro på noe kan være utrolig sterkt. Ja, det er inspirerende å se hvordan overbevisning kan drive positiv endring. Jeg er enig. Når folk står fast i sin tro, utløser det handling. Det er viktig å ha tro på visjonen vår og jobbe mot den. Definitivt. Sammen kan vi overvinne utfordringer og nå våre mål. Jeg elsker den tankegangen. Det skaper en følelse av enhet og hensikt. Ja. La oss fortsette å støtte hverandre i våre bestrebelser. Jeg er spent på hva vi kan få til sammen. Leksjon 25, matpreferanser. Liker du krydret mat? Egentlig ikke. Jeg foretrekker milde smaker, for å være ærlig. Det gir mening. Krydret mat kan være overveldende for noen mennesker. Nøyaktig. Jeg liker å kunne smake på alle ingrediensene i en rett. Det setter jeg også pris på. Milde smaker gir ofte mulighet for mer subtilitet. Ja. I tillegg er det lettere å nyte et måltid uten at varmen distraherer meg. Jeg forstår det. Det er så mange deilige milde retter å prøve. Absolutt. La oss utforske noen oppskrifter som passer vår smak. Jeg ville elske det. Å lage mat med smaker vi liker vil være mye moro. Leksjon 26, demokrati og visjon. Vi må holde vårt gamle demokrati for alltid ungt, led av den eldgamle visjonen om et rettferdig samfunn. Absolutt. Å bevare demokratiets prinsipper er avgjørende for fremtidige generasjoner. Ja, det krever konstant innsats og engasjement fra oss alle. Jeg er enig. Det er viktig å huske verdiene som former samfunnet vårt. Sammen kan vi sørge for at demokratiet forblir levende og relevant. Definitivt. Utdanning og bevissthet er nøkkelen til å opprettholde denne visjonen. Jeg er inspirert av de som tar til orde for positiv endring i lokalsamfunnene våre. Jeg også. Deres engasjement minner oss om makten vi har som borgere. La oss fortsette å støtte initiativer som fremmer demokrati og rettferdighet.
Leksjon 27. Dele historier. Hun fortalte meg mange historier om da hun var en ung jente. Det høres deilig ut. Jeg liker å høre om folks tidligere erfaringer. Ja, det gir en følelse av tilknytning og forståelse. Absolutt. Vi lo og ble bedre kjent med hverandre gjennom de historiene. Det er utrolig hvordan deling av personlige historier kan styrke relasjoner. Jeg er enig. Det er med på å bygge tillit og empati mellom mennesker. Jeg elsker å ha samtaler som går utover overflatenivået. Ja, de dypere diskusjonene er ofte de mest meningsfulle. La oss gjøre det til et poeng å dele flere historier med hverandre. Leksjon 28. Prissammenligning. Effektivt, noen ganger. La oss sammenligne priser og tilgjengelighet. Det høres ut som en smart plan. Vi ønsker å sikre at vi får den beste avtalen. Nøyaktig. Det er alltid lurt å shoppe rundt før du bestemmer det. I tillegg hjelper det også å forstå hvilke alternativer som finnes der ute. Jeg er enig. Å kjenne markedet kan virkelig hjelpe i forhandlinger. Ja. La oss ta oss tid til å finne de beste prisene. Jeg er sikker på at vi vil oppdage noen gode kupp underveis. Definitivt. La oss også holde øye med eventuelle spesialtilbud. Jeg er spent på å se hva vi kan finne. Leksjon 29. Campusliv. Aviser, puber og lounge skaper generelt hyggelige omgivelser som gjør campuslivet behagelig. Absolutt. Det er viktig å ha rom der elevene kan slappe av å sosialisere seg. Ja, disse områdene fremmer en følelse av fellesskap blant studentene. Jeg er enig. Det er fint å ha muligheter for både å studere og koble av. I tillegg gir de muligheter for kulturell utveksling og diskusjoner. Nøyaktig. Å engasjere seg med andre i disse miljøene beriker høyskoleopplevelsen. La oss sørge for å dra nytte av alle tilgjengelige fasiliteter. Definitivt. Jeg gleder meg til å utforske alt campus har å tilby. Det vil være en fin måte å skape minner i løpet av vår tid her. Leksjon 30. Cooking passion. Samme her. Matlaging har alltid vært en stor del av livet mitt. Jeg skjønner helt. Det er en så glad måte å uttrykke kreativitet på. Nøyaktig. Jeg elsker å eksperimentere med forskjellige ingredienser og smaker. Jeg også. Det er noe tilfredsstillende med å lage deilig måltid fra bunnen av. Jeg liker også å dele kreasjonene mine med venner og familie. Ja. Det er fantastisk å se andre nyte det du har laget. Har du en favorittrett du elsker å lage? Jeg liker veldig godt å lage hjemmelaget pasta. Det er både morsomt og givende. Det høres fantastisk ut. Jeg har alltid hatt lyst til å prøve å lage pasta fra bunnen av. Leksjon 31. Reise verden rundt. Verden er egentlig ikke mindre, men det har blitt lett å komme seg til fjerne steder. Absolutt. Med fremskritt innen teknologi og reisealternativer kan vi utforske så mye.
Det er utrolig hvor raskt vi kan nå destinasjoner som en gang føltes så fjerne. Ja, og det åpner for så mange muligheter for kulturell utveksling. Jeg elsker det. Å reise lar oss lære om ulike måter å leve på. Nøyaktig. Hver tur føles som et eventyr som venter på å utfolde seg. Har du noen drømmedestinasjoner du vil besøke? Jeg har alltid ønsket å se Japan for sin unike kultur og mat. Det høres ut som en utrolig tur. Jeg vil gjerne bli med deg på et eventyr der. Leksjon 32. Reiseopplevelser. Jeg er enig. Har du vært på noen av dem før? Ja, jeg har vært i Paris og Roma. De var begge uforglemmelige opplevelser. De byene er utrolige. Hva likte du mest med dem? I Paris elsket jeg kunsten og atmosfæren. Det føltes så romantisk. Og Romas historie er rett og slett fantastisk. Arkitekturen er fantastisk. Absolutt. Å gå gjennom ruinene var som å gå tilbake i tid. Jeg gleder meg til å utforske nye steder og skape flere minner. Ikke jeg heller. Hver destinasjon tilbyr noe unikt og spesielt. La oss fortsette å legge til reisebøttelisten vår. Leksjon 33. Omfavne forandring. Du vet, jeg har tenkt på hvordan endring er en del av livet. Det er virkelig uunngåelig, er det ikke? Absolutt. Det er fascinerende hvordan vi ofte motstår endring, men det kan føre til så mange nye muligheter. Nøyaktig. Å være fleksibel kan hjelpe oss med å tilpasse oss og trives når ting endrer seg uventet. Jeg er enig. Jeg husker da jeg byttet jobb. Det føltes skremmende i begynnelsen, men det åpnet så mange dører for meg. Det er et perfekt eksempel. Endring kan være skremmende, men det gir ofte vekst og nye erfaringer. Ja, og det er viktig å ha et åpent sinn. Omfavne endring kan føre til spennende eventyr. Sikkert. Jeg tror nøkkelen er å se på endring som en mulighet snarere enn et tilbakeslag. Høyre. Det handler om perspektiv. Hvis vi nærmer oss endring positivt, kan vi lære å navigere i den bedre. Jeg elsker den tankegangen. La oss minne oss selv på å være fleksible når vi går videre i karrieren. Leksjon 34. Vannsparing. Det er en god idé. Vi kan også spare vann ved å fikse lekkasjer og bruke lavstrømsarmaturer. Absolutt. Små endringer kan utgjøre en stor forskjell i vannforbruket. Ja, jeg leste at enkle justeringer kan spare liter vann hver dag. Det er overraskende hvor mye vann vi kaster bort uten engang å være klar over det. Nøyaktig. Vi bør også oppmuntre andre til å være oppmerksomme på vannforbruket sitt. Ja. Fellesskapsinnsats kan føre til større bevissthet og handling. La oss lage en plan for å implementere disse endringene i hjemmene våre først. God plan. Det vil være en flott start på å fremme vannsparing. Jeg er spent på å se den positive effekten vi kan gjøre sammen.